alle sammen, og velkommen tilbake til Kasper på kjøkkenet. I denne gangen her så skal vi lage noe som heter hakkebøff med pyttipanne og pølse. Så la oss begynne med dette. Hakkebøff kan man forresten kjøpe i Sverige, og så vet jeg at du kan få kjøpt det i diverse butikker i Norge, men det er ikke alle butikker som har det, men Sverige har i hvert fall det. Så la oss starte. Så det jeg har gjort da er egentlig tatt litt smør opp i stekepanna, så tar vi og setter på plata slik at den kan bli varm, og så er det bare å vente til det der begynner å smelte. Da har det begynt å smelte litt, så da har jeg skrudd ned platen ned til 7. Så la oss begynne å steke pølser. Vi tar den opp til 8 igjen, så går det litt grann kjappere. Så det jeg gjør da er egentlig bare å vente til dette blir ferdig stekt da. Og da er det egentlig bare å passe på å snu den litt ofte, slik at de ikke blir brent på bare den ene siden. Så i mellomtida denne her pølsene steker, så legger vi opp i det som heter hakkebøff. Og så er det bare å snu pølsene igjen. Ser du at de begynte å få litt gyllenfarge på toppen der. Og så tar vi og snu litt på hakkebøffen. Hva gjør vi det man gjør i filmverden? Det er å jukse litt. Det er ved å bare klippe over til at pølsene og hakkebøffen er ferdig stekt. Så la oss klippe rett over til det. Da har hva for pølsene blitt ferdig stekt. La oss egentlig bare putte over til en tallerken. Og så venter vi bare på at hakkebøffen også blir ferdig her. Det er ikke lenge til at hakkebøffen blir hva for ferdig da. Jeg har skrudd ned også plata til 6. Da har hakkebøffen stått litt der, og nå begynner de her å bli ferdig. Vi tar de siste, tar det og snur det for siste gang her, så skal jeg ta og la det stå litt sånn her, bare som småputtere, så jeg tar og flytter dette her over til avkjetten. Da har vi gjort det. Da er det på tide å ta og begynne å steke pitti i pannen. Da har man tatt opp en ny smørbit. Da skal man ta og begynne å steke pitti i pannen. Dette her skal stekes på 7. Og jeg kjenner at jeg begynner å bli ekstra sulten nå, fordi det blir rom i magen min, og det kniper, og magen bare skriker mat, mat, mat. Så det blir deilig når dette er ferdig. Det er veldig enkelt å egentlig steke pyttipanne. Det er egentlig bare å røre rundt, eller ikke røre rundt, men hva heter man skal kalle det. Blande ut eller bevege deg da, til at du får en fin gyllenfarge da. Så jeg tar og jukser litt igjen, og jeg klipper over til at denne her er mer stekt og nærmer seg mer klar og ferdig da. Da er det her ferdig, så da skal vi ta det her over og legge det på brødskive, som det er gjort klart. Så la oss bytte porsjon. Så det jeg har under her er litt sånn chili, så det er ikke noe man må ha. Men det jeg gjør da er å ta litt grann pyttipanne opp på brødskiven her. Så gjør jeg akkurat sammen på andre brødskiven så klart. Du kan også ha smør, eller hva du ønsker å ha under av smør, er det viktigste egentlig. Og det er det hvite laget under. Og så legger jeg på hakkebøffen sånn. Og så pølsen med siden av. Og da er maten ferdig. Ferdig. Jeg håper dere likte hakkebøffen. Hvis du gjorde det, ta og lik videoen, eller hashtag tommeoppsepresi. Kommenter ned i kommentarfeltet hvis det er du noen lurer på. Og ikke glem å abonner hvis du ikke har gjort det, fordi det ser jeg stor pris på. Så snakkes vi til en ny video jeg lager. Så kanskje det heter. Ha det.